Straks får du oppleve resten av nyhetene. På lørdag er det ekstra trekning og to sjanser til å bli lottomillionær. Ja, jeg tar meg et glass øl, ja. Her på TV-en i full offentlighet. Ekte øl til og med. Det er ikke noe ulovlig det. Skål. Klaus Thaler. Ekte øl uten alkohol. Tusenfryd åpent hver dag, hele sommeren. Velkommen til... My friends, introducing a spanner in the works. And you're the star. Helt riktig, folkens. Rod Stewart's nye album. Album spekket med herlige låter fra en av verdens aller beste sangere. Leave Virginia alone, she's not like you. A Spanner in the Works. Salg nå. Ajax grønnsåpe rengjør, beskytter og tar vare på alle typer av tregulv. Til og med parkett og andre ømfintlige overflater. Ajax grønnsåpe er et rent naturprodukt fremstilt av planteolje. Ajax grønnsåpe anbefales av Tarkett. Kori! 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 Det sier Gori. Ja, selvfølgelig sier det Gori. Det betyr at du skal bruke et par spann av dette. Gori, den eneste trebeskyttelse som lukker munnen på ditt treverk. Psst, psst. Hallo! Hallo! Når du kjøper en Ericsson mobiltelefon for 490 kroner med valgfritt Netcom-abonnement, så får du en Siemens mobiltelefon på kjøpet for bare 1 krone, med Netcom-abonnement fra kun 40 kroner i måneden. Ja, kommunikasjon skaper trygghet. Se tekst-TV, side 568, eller stikk innom ditt nærmeste GSM-senter. Vi ses. I årets store fotokonkurranse her på TV 2 presenterer Kodak nå dagens vinnerbilde. Dagens vinnerbilde har vunnet et Netcom GSM fritidsabonnement til en verdi av 2000 kroner, inkludert Netcom personsvar. Alle dagsvinnere går videre til ukefinalen, der de konkurrerer om en 28-tommer Nikam Stereo farge-TV fra Nokia, en Jim Villestol fra Bohus, Norges største møbelkjede, og et reisegavekort på 10 000 kroner fra Startur. Hva med en tur til spennende Hellas? Alle ukevinnere går videre til høstens store finale, hvor de kjemper om en Ford Escort SI Sport til en verdi av 186 000 kroner. Informasjon du trenger og ukens vinnerbilder ser du i neste utgave av ukebladet Se og Hør. Og konkurransen, den er et samarbeid med Energizer Batterier. Er dette et autentisk nyhetsinnslag, eller er det bare tull og tøys? I vårt nye uhøytidelige spørreprogram om nyheter skal vi følge journalister som resonerer seg frem til om reportasjen er fleip eller fakta. Programleder er Stein Jonsen. Thank you.
Hei sann, og velkommen til resten av nyhetene. Et program du kan se på TV 2 hele sommeren igjennom, og da er det altså hver eneste mandag, rett etter nyhetene, vi er på plass. Vi kommer til å be deg ta stilling til nyhetene. Du skal ikke sluke allting rått. Og vi har gjester som skal hjelpe oss med dette her i studio. Og mitt store problem i dag blir nok at jeg vanskelig kommer til ordet, for alle fire gjestene i dag er folk som har gjort det til sin profesjon å snakke mye og fort om mye. Og Per Ståle Rønning er lagleder her. Og han med seg Nils Gunnar Lie. Hei! Og dette her, gutter, er første gang dere er sammen på lag på skjermen? Ja, faktisk. Første gang. Vi stort sett konkurrerer jo vi mot hverandre. Men dette er innledningen, kan vi si, til at i august så begynner vi to med folkemøter. Fire folkemøter før kommunevalget. Okay. Nå var det vel jeg som var lagleder, så kanskje skulle snakke, okay. Så du burde vel kanskje vente. Ja, han burde vente. Men det er helt riktig som han sier. Ja, var det riktig så? Ja, det. Og vi har med oss på det andre laget her, Arve Juritzen som lagleder her da, siden du sitter i din posisjon. Fra TV 2 hjelper deg. Ja, solidarisk. Og Kristin Mo fra For Åpen Scene og Kristin Mo Partners eller og Partners. Ja, vi jobber med PR, vet du. Jobber med PR? Ja, får du tid til det ved siden av, ja? Ja da, ja. Absolutt. Ok. Dette blir litt av en gjeng å bryne seg på. Å nei da. Den tar vi. Og som alltid så sitter Per Jorseth klar ved nyhetsdesken. Og hva byr du oss på i dag, Jorseth? Du, jeg har gjemt en del nøtter som det forhåpentlig skal bli vanskelig å knekke. Ja, vanskelig, men langt fra umulig. Med disse lagene her, så er alt mulig. Vi skal ta for oss noe som går på trafikksikkerhet, for Norge er et foregangsland der. Og vi forsker, og går det riktig bra, så kanskje vi kan selge patentene til utlandet også. Elgen forårsaker hvert år mange ulykker i trafikken. Men her i Flå i Hallingdalen har de nå til nye metoder i bruk, for å fortelle bilistene at skogens konge er i nærheten. Men først må man få elgen til å krysse på steder som er oversiktlige for bilista. Her rettere sagt, sørge for at elgen ikke krysser vegen på uoversiktlige steder. Til dette har vegoppsynsmannen et helt spesielt virkemiddel. Det er luktstoff som skal virke avskrekkende på elgen. Hva slags luktstoff? Det skummet består av ulveurin blant annet. Ja, det lufter vondt, men heldigvis slipper oppsynsmannen å samle inn ulveurinet selv. Det leveres på sprayflasker fra Tyskland og legges ut i trea med en liten sprøyte. Men enkelte steder lærer de vare å legge ut luktstoffet, og der vil elgen krysse vegen. Men hva er det som skjer når elgen nærmer seg det gangfeltet, hadde jeg nær sagt? Ja, da har vi et nytt skiltsystem her. Det er to varmesøkende sensorer som måler temperaturskillnaden i terrenget. Og da det kommer en elg med høyere temperatur, så da vil det, den sensoren registrere det og sende beskjed til to klappskilt som åpner seg. Sensorer er utviklet av det amerikanske forsvaret og er koblet opp mot to slike klappskilt. Når sensoren registrerer at elgen nærmer seg, sender den et signal ut til skiltet. Først da folder de seg ut og gule varsellys begynner å blinke. Men virker dette om natta da? Ja, mørket har ingen betydning. Vi skal nå sjekke om skiltet har noen effekt på folk. Tor Eierskår skal prøve å utløse sensoren bak her. Vær så god! Og noe særlig mer enn det får dere ikke se så langt, for nå skal vi ta stilling til om dette her er den rene og skjære. Nå skal dere få lov til å prøve å jobbe i lag, gutter. Skal vi jobbe sammen? Ja, nå skal vi jobbe sammen. Ja. Altså, jeg har hørt et eller annet. Det med ulveurin har jeg hørt. Ja, ikke sant? På spray fra Tyskland. Ja, men det var jeg for meg. Jeg har hørt at det finnes noe. Vi har jo nesten ikke ulv i Norge, så det får jo komme fra utlandet. Ja. Men at ulveurin virker avskrekkende på ikke-rovdyr, som elgen jo er, det har jeg hørt. Ja. Men med at temperaturen skulle utløse disse gule lysene, det var nytt for meg. Ja.
Men så her er det kanskje litt blanding, men i og med at det med ulveurin var, så vil vel jeg gå for at det var sant. Men, ja, jeg mener at den første delen var sann, men kanskje den siste er mer tvilende til. Men vi tror på den. Dere tror på den? Vi tror på den. Ja, ok, vi får se om det stemmer. Vi går over til Arve og Kristin her. Det er godt du sier at du skal se om det stemmer og spørre oss. Ja. Vi har svaret, egentlig. Det er helt på sin plass. Ja, for dere vet det. Ja, det vet vi alt om. Ja. Dette holdt de på med en roe, vet du. Jaha. Ja, da drev med dette her og styrte med urin og andre ting, så... Du fikk bot for det, tror jeg. Du la jo merke til det. Du la jo merke til hvordan urinen lå fint nedover tre, ikke sant? Du så at det var jobbet med, for det er viktig. Det er ikke noe bare sånn tilfeldig graffiti, altså. Det må virke blant deres. Men dette er sant. Dette er sant. Ja, det er vi helt enige om. Det er vi helt enige om. Ok. Dere tror begge parter her, da? Ja, vi er så... Ja, men det var veldig lurt, for det er helt riktig. Så det betyr rett på en gang. Skjeltringene i verden de blir stadig mer oppfinnsomme. Over til Per Jorseth. Fra det italienske feriestedet St. Angelo meldes at en elv blitt kidnappet. I en velorganisert aksjon flyttet en liten armé av arbeidere, utstyrt med spader og bulldåsere, elven 500 meter oppover i det Adriatiske havet. På den måten fikk den rivaliserende nabobyen ytterligere flere hundre meter verdifull strand. Borgermesteren i St. Angelo besluttet å bøtelegge de, citat, ukjente personer eller styrker som utførte elvekidnappingen. Ja, nå er det, nei, det er deg. Nå er det bare du som skal svare. Nå får ikke Nils Gunnar lov å hjelpe deg. Så er det deg, Per Ståle. Deg og meg. Den er sann. Er den sann? Ja. Altså, flytte en elv? Ja, den er sann. Sånn over natta, liksom? Ja, hvor lang tid de brukte, det skal ikke jeg ta stilling til. Har du prøvd dette her? Du virker som veldig bra sånn. Nei, jeg har jo flyttet bekket hjemme på Stord. Ja. Men det var jo ikke i lengde, det var i bredde og sånt. Okay. Men jeg tror på denne. Ja, dette tror du. Ja. Ja vel. Vi får se da. Arve, du skal få lov til å svare. Nå, Kristin. Ikke noe tisking og tisking her nå. Nei, nei. Heng opp på bordet. Ja. Det er vanskelig å tvile på Per Jorseth, altså. Jeg synes det i sånn utgangspunkt, denne mannen er jo så dønn ærlig. Han har et eller annet sånn stoisk ro over seg, ja. Og med en sånn innlands-Østland også er jo elver flyttet overalt. Så, men for, ja, det som tvilte litt på den badestranda. Den ble jeg litt grann sånn usikker på. Får vi et svar av det? Jeg må stole på Jorseth, ja, så jeg er nødt til det. Du gjør det? Jeg gjør det. Ja. Altså, dere går jo hele tiden likt her. Altså, her i Norge, spesielt etter flommen nå på Østlandsområdet i våres og forsommeren, så er det vel ikke så mange som kidnapper elver, men hvis du har en elv du veldig glad i, så får du ta ekstra godt vare på den, da. Det mange som fikk strandlinje, vet du. Ja, hvordan man skal forsikre seg mot elvetyver, det vet vel ingen. Men elven ble faktisk flyttet, og er fremdeles ikke utlevert. Så historien er sant. Ja, der ser dere. Opp med en ny ball. Dette her kommer til å ende uavgjort, hvis de fortsetter på den måten her. Vi skal tilbake igjen til deg, Jorseth, for du har flere nyheter på lager. Ja, vi har om pudelen Katschi, som døde da den falt ned fra en balkong i Argentinas hovedstad, Buenos Aires. Dessverre medførte Katschis ulykke til at tre mennesker fikk bøte med livet. En kvinne døde da Katschi falt rett i hodet på henne. En annen kvinne da hun i forskrekkelsen steg bakover og ut i gaten, som endte med at hun ble påkjørt av en buss. En tredje kvinne som så Katschis fall døde av hjerteinfarkt. Altså, det er fælt å le av dette her. Nå er det din tur, Nils Gunnar. Ja, det er jo det. Jeg har jo nettopp hatt en katt som holdt på å stryke med fordi han hadde fått i seg rottegift, men så det var jo dramatisk nok. Ja, men en katt... Ingen nei, nei, ingen del av det. Nei, nei men jeg klarer den ikke. Men nei, altså en katt... tre døde... Altså det kunne jo ha skjedd, ikke sant? Jeg mener at... Er det mye høye hus i Buenos Aires da? Det har jeg aldri vært. Nei. Men nå har vi sagt ja på de første, og jeg tror jeg tar en gemling og sier at den der er litt for drøy. Katten har ni liv, men at han tar tre. Ja, men pudel er pudel. Var det pudel? Ja. Da går jeg på den. Da tror jeg på den. Ja.
Da går jeg på den. Det bra, det historien. Du vet, han så selvopptatt, så bare tenker på sitt eget, han. Så det sånn det men... Det var en fin katt du sa i. Ja, altså det, i forbrukerpolitikken så kaller vi det for følgeskader, og det helt vanlig. Altså, forsikringsselskapene vil jo ikke være med på det, men dette følgeskade. Jaha. Og helt typisk følgeskade, synes jeg, så jeg har trodd på den hele tiden. Altså. Du har det, ja? Ja, ja. Jaha. Ja, det vi får høre med Jorseth, altså, kan en liten, ikke katt, men puddel være årsak til så mye tragedie? Ja, den som trodde at puddler er harmløse dyr, må tro om igjen. Historien er sann. Ja, vi får bare jobbe videre. Vi får prøve å skille lagene her, se om vi klarer å få en forskjell i poeng her, så småningom. Nå skal det dreie seg om dette her med genforskning og DNA. Jeg har hørt mye om, men det er ikke så mange av oss som kan for mye om det. Men en ting er helt sikkert, at det er nesten ikke grenser for hva man kan spleise i genspleising. At odle äpplen midt i vinteren, det kan man ju inte. Det vet ju alla. Men faktum är att om några år så kan det vara fullt möjligt. Den moderna genforskningen har kommit på ett sätt att ta en gen från sån här ishavsfisk och korsa det med till exempel ett äppelträd så skulle ett sånt här träd kunna stå i full blomning mitt i det karga vinterlandskapet. I Umeå försöker någon forskare att kryssa planter med dyr. Med hjälp av gener från bland annat fisk försöker man att öka plantens växt och utveckling. Fra fiskeceller har man allerede lyckats i att isolera ett gen som tåler stark kulle och frost. Man har gjort då inomhus en massa sådana här försök och det testar man ute i fältet och man får samma effekter. Stress kan ju vara olika slag. Köld är en slag av stress. En annan stressfaktor är ökad värme. Och det finns en hel del olika sådana här faktorer som man kan utnyttja för att minska stressen hos växterna så att de växer bättre. Men vad sker hvis man snur allt på hodet? Får man då fisk med bark eller kanske hundar med tre ben? Den här kunskapen som man genererar kommer naturligtvis kunna vara tillämpbar i många olika sammanhang. Och man kan inte utesluta naturligtvis även sådana här applikationer som du antyder. Ja, det må være morsomt å være forsker og holde på med sånt. Nå tror jeg vi skal begynne med Kristin og Arve her, hvis vi skal ta stilling til noe sånt. Det er jo nok at det er svensk, da. De driver for bilsk og prøver å bevise et eller annet her. De får jo aldri til noe. Mistet de OL siste uke, ikke sant? Så dette er, vi kan ikke stole på det her, altså. Vi kan ikke det. Nei. Nei. Ned fordi det er svensk. Ned fordi det er svensk, sier det. Vi beveger oss. Vi beveger oss over til Per Ståle og Nils Gunnar. Ja, denne blir jo verre, egentlig. For det er klart, når det gjelder genteknologi, så er jo forskerne kommet utrolig langt. Og, men liksom fisk og frukttre. Ja, det. Jo, men det var for å gi deg mer hardføre. Og jeg synes jo historien, reportasjen, var så vilt laget. Ja. At med den fisken oppe i treet og... Men, det var jo for at, vi ikke skulle tro på det. At vi ikke skulle tro på det. Ja, du begynner å se taktikk i dette her. Ja, vi ikke skulle tro på det. For det var ikke snakk om at det skulle bli fisk på treene. Altså, jeg får... Nå det var ikke det. Nei. Det var nå har det laget der svart likt med oss hele tiden. Ja. Så nå bryter vi. Nå bryter vi at vi skal ikke herme. Så dere sier... Så vi sier at den var sann. Den var sann. Ja. Det var jammen lurt, for det er riktig. Og da har vi fire vinnere og tre til lag her. Før vi trasker videre til noe vi kaller Hørt på maken. Her skal vi da hver uke treffe et helt vanlig menneske som har opplevd noe ganske uvanlig. Ta vel imot Edvard Pettersen. Hei, Sand Edvard. Du har en måte å komme deg inn og fram på massevis av steder, og det skal dreie seg om nede ved OL-tider, skal du ikke? Jo da, vi snakket om 92. Ja, få høre. Og da dro jeg ned over der som reporter for Puddefjord Radio her i Bergen, og hadde mitt studio ombord i Statsraad Lehmkuhl, vår stolthet her i byen. Ja, flott studio. Og ja, mega fin. Og så tenkte jeg at det måtte være et perfekt sted for en bergensreporter å bo der og lage noe bergensstoff derifra, med alle de bergensene som var reist ned der. Men det som skjedde var nemlig det at prins Albert, han hadde leid båten,
Og han sa det at hvis jeg skal leie denne båten, skal det ikke være noen journalister ombord. Men det han ikke visste, var at jeg var ombord. Og dermed så endte det opp med det at når jeg skulle være og prøve å få et intervju til han, så måtte jeg enten kidnappe han, eller så måtte jeg følge etter han. Og da kunne jeg følge etter han ombord i den båten der. For plutselig en dag, eller den dagen der, så forsvant han opp i midtmasten, ja. Og høyt opp foran, og jeg etter han. Livvakten i trinn foran han igjen. Og når vi var kom så langt opp, og vi kom opp til en platting, at han ikke kunne komme forbi meg, ja. Når han skulle ned igjen, da mente jeg, da var tiden inne. Ok, dette høres ut som en definitivt annerledes historie, og Nils Gunnar og Per Ståle skal først få titte litt på Edvard og se om de tror på han. Ja. Kan jeg få lov til å spørre? Ja, du stiller båten til meg, så skal jeg se om jeg kan. Båten var på vei til? Nei, båten lå ved Albertville, og det var bare sånn... Han lå ikke i Albertville. Nei. Han lå i Barcelona. Barcelona, selvfølgelig. Og det er vanskelig å få båt til Albertville, tror jeg. Jeg tror det. Veldig vanskelig. Veldig vanskelig. Men det var bare hyret for en kveld av... En dag. Så, alt, så jeg får ikke lov til å spørre mer nå. Alt er jo tenkelig når det gjelder Edvarden. Ok, ja. Men... ikke den er litt drøy? Jo. Den er litt drøy. Den er for drøy. Ja, den er drøy. Ja, den er for drøy. Vi tror ikke på den. Vi tror ikke på Edvarden, altså. Hva sier Kristin Arve? Altså, jeg har et sånn... Når det gjelder bergensere, så er det det samme som Per Jorstad. Altså, de er dønn ærlige. Men... det er den versjonen har ikke jeg, altså. Har ikke det? Nei, men jeg synes den der, at du sa at den første lov Albertville, synes jeg er ganske beskrivet ja. For hele den trodde vi på. Altså. Den trodde vi på Barcelona. Det er ikke så veldig mange steder å plassere den båten der, kan du si. Nei, det er ikke det. Nei. Så er det, i og med at du har hørt den storyen før, så må jeg si at vi er smule skeptiske, altså. Okay. Hva skal vi bestemme oss for da? Vi går for den. Nei. Det? Yes, jeg stoler på meg gensere. Jeg stoler på meg gensere. Da må dere bestemme dere. Jeg ser så ærlig ut. Ja eller nei? Du, jeg fikk høre at han skulle bestemme. Men jeg er lagsjef, ja. Det synes du. Det er noe som heter etter programmet, ikke sant? Det er du som avgjør. Nei, altså, da må jeg jo gi meg. Dette er jo press. Vi må si nei, vi også, da. Men det er du som bestemmer. Ja. Edvard? Jeg fikk 7 minutter. Yeah! Nok en ball. Og utligning. Takk skal du ha, Edvard. Lykke til med neste møte. Nei, det var ikke det. Nå er det 4-4 igjen, men vi skal gi dere flere sjanser her. Altså, alle som har klart å stikke tåa i saltvann i løpet av sommeren har sett disse geléklumpene som vi ynder å kalle glassmaneter. Men hva er det egentlig godt for? Ja, nå skal du høre. Kløende og sviende kontaktlinser kan snart være et tilbakelagt stadium for alle linsebrukere. Løsningen ligger muligens i nettopp glassmaneten. Store deler av den gjennomsiktige skapningen inneholder stoffet mykosinin, som har store likheter med øyets linse. Gjennom å isolere dette stoffet håper forskerne ved Lunds universitet i Sverige å kunne lage en kontaktlinse som ikke krever vedlikehold og rens. Ja, Per Ståle. Nei, Nils Gunnar. Dette er bare Per Ståle sin. Det måtte jo vært veldig praktisk da, for de som bruker linser og ikke har... Ja, jeg synes jo all ny forskning innrettet mot det som er praktisk for folk, jeg, så jeg tror på den. Du tror på den, ja? Ja vel. Vi får... Det var han ikke enig, men han har ikke noe han skulle sagt. Arve? Altså, da er vi inne på svenskesug igjen, altså. Det er jo ikke særlig... Kan jeg be publikum om hjelp? Vi har et flott publikum. Ja. Kan du hjelpe meg? Er det sant eller usant? Ja, det er sant. Skal jeg si det sant? Ja, jeg stoler på publikum. Det er sant. Stoler på det du også? Jeg er nødt til å si... Ja, vi får se. For hvis dette her stemmer, Jorseth, så må det bety at det blir mindre glassmaneter i havet, da? Nei, la oss se klart på saken. Slike linser er ikke å se, og historien er falsk. Ikke noe poeng til noen av lagene. Men vi skal videre. Nå har vi kommet til det punktet hvor lagene selv skal få utfordre hverandre. For det er vel litt av hvert de har å fortelle oss om tidligere opplevelser, begge parter her. Jeg tror vi skal begynne med deg, Per Ståle, og få servert din historie, så får vi se om laget her tar det som sannhet eller fleip. Ja, dette er fra min heimbygd Stord. Stordmann oppdaget en kul på magen. Hvor det var på magen, vet jeg, men en kul. Og gikk til lege, vår alles
vår stor kjære Emil Mo, som er landskjent. Den siste distriktslegen, og han anbefalte røntgen eller operasjon, kirurgisk inngrep, og han ble lagt inn på fylkessykehuset på Stord og operert. Og der fant legen en ball. Ja. Eller kirurgen. Fant en ball? En ball. Jeg vet ikke. Dette skjedde for ca. 10, kanskje 15 år siden, men pluss minus 10 år skjedde dette på fylkessykehuset på Stord. Ja. Da kollegaen min hørte at jeg skulle hit, så sa de at hva en Per Ståhl forteller, så bare ikke tro på noe av det. Ikke tro på noe av det. Han er så god til å fortelle historier og fantaserer. Ja. Det er riktig, men... Hva slags ball var det? Altså, nei, oi. Det var ikke fotball, kan jeg garantere. Nei, det har du ikke. Nei. Altså, nå er vi opptatt av forbrukernes beste, da. Ja, det er vi. Det er klart at dette var jo... Vi stoler liksom på når folk forteller sånne historier i utgangspunktet. Ikke personlig. Han er jo, han ljuger jo som bare det vanligvis, da. Nei, jeg har kjent det mange år, så, men det har liksom vært... Men gjør han det nå? Nei, det er det, vet du. Han har stort sett vært å stole på sånn på TV. For han vet at dere kommer hit med den greia. Ja, han vet hva som skjer på min som ljuger også. Få et svar fra dere. Ja, vi får... Jeg synes vi skal tro på det. Mener du det? Se på den, da. Ja, han er ikke helt god. Jeg får stole på det der, altså. Nei. Mener du det? Bløfferen, eller snakker han sant? Sjefen skal få lov å bestemme det. Nei, nå er det din tur. Nei, jeg har ikke sånn rolle, jeg. Nei, vi stoler ikke på Per Ståhl Lønning. Vi stoler ikke på Per Ståhl Lønning. Gjorde de lurt i det, Per Ståhl? Det sa nei. Ja. Nei, historien er sann. Ja. Den er sann! Wow! Da kan du fortelle hva slags ball det var. Hvordan vet vi det? Altså, jeg må jo fortelle om det. Altså, det var en bordtennisball, og vedkommende som hadde fått den i seg påstod han ikke hadde svelgt den. Men så mente de da på sykehuset, tror jeg, at han etter dusjen etter bordtennisen hadde sett seg på vann. Ok, nå gutter, må dere følge med. Nils Gunnar opp med Ståler. Rett blikket denne veien. Ja, det var det også, det da. Hva? Nei, dere får ikke poeng for det. To poeng for den. Dere får ikke poeng. Men du får muligheten nå, hvis dere følger med her. Så det var jo en typisk TV2-hjelpplass. Det er det jeg skal hente min historie fra. Ja. Som sagt, vi er opptatt av forbrukere, og til TV2-hjelpplass får vi 100 brev i uka. Vi får her om dagen så åpnet vi posten eller et gebiss, og så smilte på oss. Det var noen som hadde falt ut. Vi har fått en halv oppvaskmaskindør. Men her om dagen så gikk vi et fantastisk brev som vi hadde vanskelig for å tro på. Det var fra et borutslag på Østlandet. De hadde en heis, og heiser skal kontrolleres 6 ganger i året, det sier forskriftene. Mm. Så de inngikk en avtale med en heiskontrollørforening. Jeg skal ikke si noe mer om de og streiker og lønnskrav og sånn. Holder helt stille om det. Så kommer første kontrollen, kommer 3 heiskontrollører og kontrollerer heisen. Ja. Og går inn og sier takk skal dere ha, alt i orden. Ja. Så går det noen måneder, går nesten et halvt år, så kommer 2 heiskontrollører. Kontrollerer heisen, sier ja, dette er fint, takk skal dere ha. Så kommer det ingen flere.